Tom Rakewell is a young man with big dreams, but no desire to put any work into achieving them. This is the second production that I'm doing of The Race Progress. Last season I was in the Glyndebourne production, but it's so nice to come to a completely different take on the piece. So in the piece, Tom loses his mind through his deal with the devil. The whole production's set in Tom's mind. So we have these kind of two worlds going on at once, where it's sort of memories of events that have played out through Tom's perspective, and then we sort of flip back into Bedlam, where we've been the entire time. Here I Stand, Tom's first aria, is probably his best-known aria. It's a piece that starts, "Here I stand." And you know, it speaks really to Tom's sort of personality in this. He really wants everything, and he thinks he deserves everything. But as I say, you know, he doesn't perhaps have that desire to put the real hard work to get in. He just wants everything to fall into his lap. And that's why I guess he's so easily sucked into Nick Shadow's plan. Baba jo en kvinne med skjegg. Og så det om å gjøre for meg da, å prøve å gjøre det til min Baba. Og så gjerne bygge lag med liksom at hun veldig, altså, she's a handful, liksom. På utsida, men som troverdig, selv om hun har alt det staffasjen rundt. Baba-karakteren enda mer teknisk vanskelig enn jeg kanskje trodde. Så jeg har prøvd veldig mange innfallsvinkler. Liksom, skal jeg tenke det Verdi, skal jeg tenke det Mozart, skal jeg tenke det moderne? Og så det en miks av alt. Og det krevende, for det gjør at du nødt til å være, samtidig som du skal være en karakter, så må du være veldig klar. Fordi jeg merker hvis jeg slipper det, så mister jeg det. Jeg har letet dypt i verktøyskassen min denne gangen. Men det også en ekstremt morsom utfordring. And True Love jo Toms store kjærlighet, og det som ekte i denne fortellingen. Da. Første gang jeg begynte å jobbe med Race Progress, så fikk jeg en sånn følelse av at Anne True Love litt Solveig i Per Gynt. Akkurat som Solveig, så jo Anne True Love trofast mot sin Tom og venter på han. Å synge denne rollen jo egentlig fantastisk for meg, for jeg har jo sunget veldig mange forskjellige sjangere. Også da jeg var yngre så sang jeg mye musicals, mye pop, og Stravinskys musikk jo en blanding av veldig mye. Det liksom alt fra barokkfølelse til litt sånn musical-aktig, litt moderne. Noe litt sånn mozartsk i måten å synge på, så det komplisert. Det vanskelig for oss, men for lytterne, for publikum, så det liksom bare et utrolig driv og en fantastisk, alt gir mening da, i musikken. Det genialt skrevet. Nick Shadow jo en person som leder Tom Rakewell ut på ganske mye skitne affærer og får han til å gjøre ganske mye galt da, med livet sitt. Jeg har jo 5 kostymer i løpet av forestillingen, og alle gir en veldig god indikasjon på hvor karakteren i forløpet sitt. Han begynner jo med å innsmigre seg hos Tom, med å se litt kanskje ekstravagant og prangende, men tilsynelatende normal. Og så blir det bare mer og mer dekadent, mer og mer åpenbart at vi har med djevelen å gjøre. Jeg tror djevelen leker med hvor mye kan han slippe unna med gjennom forestillingen, før han til slutt da ender opp i dette sorte demonkostymet.
der alt er klart for å trekke Tom med seg ned til avgrunnen. Det å synge Nick Shadow er en drøm jeg har hatt lenge, og det å få lov å gi et tilbud på hvordan den karakteren skal være, og vise folk det, det er kjempestor ære og privilegium. Dette kommer til å bli en veldig underholdende og fargesprakende forestilling. Kom og se.